looks more like an airport than a school. Shop. Filme litt. Nei, det er bare for å gi noen inntrykk av skolen. Generelt inntrykk. Det går greit? Ja, det går greit, ja. Det er bra. Var det et bra inntrykk, da? Ja, jeg regner med det. Det ser jo veldig fint ut her.